Vi er egentlig i Trondheim by, så det er en utkant av Trondheim det her. Det hører til Trondheim, så det har vært innersluttet i Trondheim i rundt 1960-70-tallet. Så her har vi hatt melkskyr da, som alle andre plasser. Det sluttet jeg med i 92, så fortsetter jeg med oksa da, og hatt holdt på å drømme til 2010. Sluttet jeg med det, og så hadde jeg vært gammelt til slutt, altså jeg er gammel kar, og så i 2008 så bygde jeg opp å sette i gang med kylling, jeg og mine to sønner, så vi er en tredje på kart og det. Og det for å kanskje få dem litt mer interessert i gården, de driver jo med maskin og maskinutleie og reparasjon av maskinen dem. Så det, og nå driver vi bare med korn, og da har vi 385 mål med korn på gården her. Nå er du i gang med våren, og hva er det du sår på areal i år? Du, det, jeg har 130 mål med byggere, termus, så resten er ringsaker, havre. Her ser det, når du har litt av forskjellige jords, myr og tung leir i mellom, så er det mer årvis havre enn. Spesielt når vi har fått en ringsaker havre, den er en veldig fin havresort oppi her, i forhold til den vi har før, som la seg for et godt ord. Så den er behagelig å ha med å gjøre den havre nå, så det. Men i fjor så ble det ekstremt. For sånn som på en et her i dag nå så kom snøen i fjor, i 2020, og det han la seg og han lå i 14 dager det på her. Og det, da var jeg ferdig og så jeg da. Akkurat det hadde ikke så mye å si, det kom jo 10-20 centimeter med snø på midten av mai, det er ikke normalt. Alle opplevde det på de årene jeg holdt på med. Men det hadde ikke så mye å si for kornet, men det som var ekstremt i fjor, det var at vi fikk junien med tropetemperatur, mange dager over 30, og ikke noe nedbør, det tørska ut, ikke noe kom opp, det kom et lite stykke, og så stoppet jeg. Og så fikk vi sånn grovvær på juli, ja, tre uker med ikke over 10 varmegrader, makstemperatur. Da kom det, og så kom det, vet du, nå til høsten, da, så var det jo ikke ferdig det der. Alle har vært borte, sånn at vi måtte begynne å søke om å få glyfosatbehandel havren for å få den moden. Så jeg var heldig med det, jeg fikk til sånn noenlunde det, og det kornet her på såren, om ikke det som er glyfosatbehandlet, nei, med andre kornet her på såren, så det, jeg bruker eget såkorn, så det er litt spennende, det går ikke an å ta fasiten fra i fjor til i år, det stemmer ikke nå. Ingen år som er likens, det tror jeg er likens på andre plasser i landet også. Du må bare prøve å utnytte, sier jeg. Som de sa på Landbrukshøgskolen, at sommerkort til en by, så ble det ikke redusert avling. Men det som blir redusert avling, ja, når det er for sent ut, da kommer avlinga plutselig, da detter ned. Så det jeg prøvde i stand jeg holder på å pløy der jeg snøen føk rundt meg. Det var i år. Men i fjor så var det fint å holde på start snøen kom. Så jeg vet ikke det. Artig å se da, jeg har det jo som hobby, jeg har jo pensjonist, jeg har jo pensjonen min, jeg lever jo godt her på det. Du tok over gården i 75, så den fjorårssesongen, den er ikke lik noen av dem du har opplevd før. Nei, jeg har ikke vært borte så gærlig, noe tropetemperatur på juni, og is på mai, og iskald juli. Og så ser man at det var global oppvarming i Norge, i hvert fall ikke i Trøndelag her. Det er ikke noe globalt å se noe i temperaturen her, det melder jo null hver dag, noe mest av resten av mai, om natta. Ja, det er i morges, så var det kvitt ut på hjørnet, og riv. Så det er kaldt, ja, men det var noen dager her med oppe i 15, men i dag så ligger det vel på en 10-12, tenker jeg. Ikke mer. Det er ikke noe, har du ikke varm god traktor, så kan du ikke gå i kortskjort. Det er ikke temperatur til det, altså. Det er vårpløying det går i, eller hvordan er strategien? Jeg har hatt vårpløying fra dag 1, at jeg fikk tilskudd for det. Og det blir jo litt mer stressant om våren da, men du må, et år så
taper du på det, men I løpet av 10 år så tjener du på det avlingsmessig. Gjør det jo. Du biter spesielt her hvis det kommer høstpløyene, og så horve, det blir mel, og så får du der, kan det komme 3 uker med regn her. Da blir det så harskors på at det kommer ikke gjennom. Og det slipper du på vårenplogene. Så jeg synes jeg tjener litt på det også. Det. Og hvis det blir for sent ut, så blir det for mye klump. Men krosskilderen som jeg fikk det fra CF-maskinen, den vanvittig fin der det klump. Altså det blir akkurat passe struktur på jordpartiklene, altså det tøler litt den regn. En gangs overkjøring så det helt supert, selv om det store klumper. Ja, under 10 cm så tar jo såmaskinen veldig fint klumpene. Det helt fantastisk å gå inn og knuse. Men det skal være oppsavang på. Det kan bli for fin struktur på hvert spesielt leirjord. For det mye stiv leire, eller hva jordsmannet her? Det vanvittig mye stiv leire, og det bulldosert mye. Og da vi begynte å bulldosere, det var ikke så snakk om å ta vare på matjordet, vet du. Vi bare dura ned og få det flatt, og det som var tingen. Så de har forstått det at matjordlaget trenger kanskje 1000 år for å lage det. Så det bør de ta vare på. Og du ser du prøver å kjøre på litt myr bort på leire. Det et par år siden bort igjen. Ikke å gjenta. Så det skal så vanvittig mengde til. Det så det. Det litt mann å ha på litt hønskytt da. Du må spre det pent. Det så blir det veldig. Ja, du sprer med en Samson tørrgjødselsprer. Hvordan fungerer den? Den fungerer bra den. Du har på litt og kjører fort og kjører med GPS. Så det jam og avstand mellom dragene du kjører. Ja, det så det. Men det er litt vær tørr, og da sprer den ikke noe britt. Den skulle være litt bløt av frøen. Så om vi lager det ut, så er den for tørr. Den tar ikke seg nok fuktighet. Selv om det ikke er en avrinning, så den blir for tørr. Så det litt fuktig, så sprer du mye bredere. Men mange er suverent til å spre hønskyd. Der du kjører over noe areal, så går det bra. Han 10 år gammel, men han ser ganske velholdt ut. Ja, det noe med det at du skal vaske og lette stå inn. Det sånn som trøska. Har du en sånn trøsk som vi har nå, har du et hus til å ha, så har du ikke råd til å ha en sånn trøsk. Det er like som alle maskiner bør stå inn, vaskes, og så stå inn. Det så heldig seg ikke. Maskinen i dag så dyrt at det... Se på det som er maskiner bakom her, hvis ikke har vasket, så ordner det seg opp. Det ødelegger seg på inga tid, og da blir det en dyr maskin. Så det er ganske selv den forrige såmaskinen jeg hadde ganske mange år, og det var ikke rust eller noen ting på. Altså det er om at du skal vedlikeholde det som er, det jeg vil gjerne prøve å vedlikeholde det som er, i hvert fall å prøve å da har den igjen når andrehåndsverdien du skal selge det igjen. Så det... Du både harver og sår med Multiva. Hva erfaringene knyttet til den maskinen? den forrige harva var jo var litt bredere enn der. Den var jo rett og slett... Jeg synes den var utslettet, men jeg fikk jo hatt 40 000 for da. Så jeg har jo hatt den borti 30 år da. Jeg kommer ikke til hva sorte var, det var dansk, tror jeg. Og det funket bra jo, men jeg begynte å få det litt, så jeg likte ikke det lenger. Så det horvet ikke like fint over hele bredda. Jo ikke, som akkurat jeg stilte, så det hadde service på, men vi fikk ikke, ja. Det var CF-maskinen som hadde, men det hjelpet ikke. Det er ikke alt som går an, og det blir utslettet noe, blir det. Så det er jo... Du gjør godt arbeid hvis du kjører 2 ganger, og ja, du har jo flåddplanken foran som du kan justere opp og ned etter at det går ikke an å hamre like hardt på myra som på leire. For da går det fort med en gang. Det er enkelt å stille inni traktoren, så hvis man har behov for det. Så det er en bra maskin, og tung, og om det er hardt så tar jeg lel, som du så i dag.
Det är ganska hårt på lere. Det har gjort bara löpa en par dagar. Ja, det om att ha sig ut i rätt tid alltså själv när det sker lite hustru ut och har börjat plöja till det och bra som på plöja var färdig plöja när bytte horva när någon bytte plöja. Jag såg det för en par år sedan. Jag började att plöja lite för sent och på lerkulan. Jag fick inte ner i plogen. Det törskes och blir så hårt över lerklumpen att plogen, karnanklogen och nyhet spissa. Men den går inte ner. Det blir så knallrart. Så det, man ska vara lite försiktig med att vänta för länge. Hvis det är god, fin jord så är det sommarkostgärde så blir det perfekt. Det är inte här. Harva är 6 meter brei, ja, du trenger lite krefter foran för att träcka in i lite delvis kupert landskap. Men den drar jag gott in där, ja, det är inget problem där, men det är tvilling man har. Hvis det så går det att spöra. Så inte bara för jordpakning, men han drar inte nog bara med fyrhjulstrekken och det blir en må tvilling, det är något som natt och dag att köra med och utan tvilling. Det har träcker så mycket mer. Det är det. Ja, Klas, foran såmaskina, hva årsaken, eller hva erfaringene knyttet til? Gutten min han var jo reparatør på CF-maskinen, og derfor så ble det Klas. Og så var han på Melhus traktor, og de også hadde Klas. Da fikk jeg den første, og så fikk jeg den andre på skiftet, på CF. Og så det, derfor så jeg hadde jeg hatt Valtra, fordi mange Valtra Ford var jeg før der. Jeg er oppvokset med Superdexta. Jag kan fordan, all fordan jag har fått. Hvordan opplever du kjørekomforten i disse traktorene? Kjørekomforten er super, men det kunne være fjering på fremmark. Ja. Det har jeg satt pris på. Kanskje neste gang. Kanskje jeg blir for gammel. Så det vet noe aldri hva jeg gjør. Jeg sa et gutt som sa at jeg tror ingen har kjøpt seg en sånn trøsk som du når du er 67 år, sa han. 67, det var i 2015 jeg kjøpte for 6 år siden, så 67 var jeg. Det noe, men det går det bra, det er jeg som bruker den. Jeg kjører jo 1500 mål opp i året med den også. Så det er det heller på, men jeg heller på for at det er artig da. Det er noe det. Så det er noe sånn det. Du sår med en Multima Kombi. Hvordan opplever du oppspiringen etter den? Jeg synes det er bra, en fin maskin. Det er jo ganske stort rom på, du går opp i godt to storsjekker. Gjør det, så det sånn som man kjører, så kjører jeg en 30 mål på fyllinga. Da er det ikke noe problem, og når du har arealmåler og alt sammen, da, og hjelp i tanken som varsker når det er tomt, så er det ikke noe stress med det, eller det er ikke noe bytskatt over noen helgedager, derfor er det helgedager, det er når du er plasset, det ikke er sådd korn, eller det kalles helgedager oppe i Trøndelag, jeg vet ikke om det er et annet plass, men her er det sørre for det, kalles helgedager, ja. Du nevnte jo dette litt med varierende jordsmonn, litt myrjord, leire, hvordan er han plasserer kønnene, er det stabilt? Det er helt utrolig stabilt, altså det jeg trodde ikke, men sånn på myra og leira, det er akkurat lik juft, er det. Og jeg stiller ikke noe på trøkk, det er jo enkelt å stille med hydraulisk trøkkstilling på, men jeg kjører på minst trøkk igjen, og det blir lik juft uansett, og det, pluss at du har stilling på labbene er veldig enkelt, og stilling hvor djupt vil jeg ha kongen med å skjøtte opp og ned i denne her, så går det her opp og ned i forhold til denne der. Veldig enkelt. En annen ting som jeg har sett veldig bra, det er sikkert tumme nå, jeg har ført dette, så for å ta streieprøve nå, så er det bare å dra rundt, og så er det bare å dra rundt, sånn som du har ikke noe kongen, og du må omtrent klyve og akrobat for å få til dere kongen bakom. Så det er veldig enkelt å ta dreieprøve på. Bare å stille om håndtaket her og over til gjøst eller til kongen. Og så drar du bare ut 17 ganger, og så har du en ny dreieprøve. Gjort på 1, 2, 3, det kan gjøre flere ganger for sånn som kongen, og det forandrer seg mengden. Etter kort gjør det, så
Så det setter jeg veldig pris på, at det kan være så lettvint. Han plasserer, her blir jo gjørsla og såkornet plassert med samme labb. Ja. Hvordan opplever du det fungerer? Det ser ut som det fungerer bra. Det gjørsla kommer ned først, kommer helt i botten, og så kommer såkornet bakom på sånn som her, 3 cm i giftene. Ja. Og det påstår at det ikke skal ha bruk mer enn 10 kilo nitrogen på målet for å unngå svinskader. Og det har kjørt på 10 kilo, det er ikke noe antydende svinskader. Så det er ikke noe. Det er bare en norm. Det kan skje kanskje avhengig av vær og mye temperatur og mye som spilling. Men oppi her er ikke noe problem å bruke 40 kilo gjødsel. Nå bruker jeg 40 kilo med 27 nitrogen i, 27%, og det blir jo oppi 11 kilo nitrogen på målet. Jeg håper det går bra. Jeg skal prøve. Jeg skal prøve seg litt. Det må man prøve litt av en kvart år. Ja, hvordan ligger han med vårhånda hittil? Uke senere i fjor, men i fjor fikk vi 14 dager med snø da. Så når jeg får til å så ferdig til 17. mai, så er jeg godt fornøyd, og det legger han for nå. Gjør det, men har stått på da. Har holdt på. Lange dager er det borte. Så det. Men du nevner det blir lange dager i vårene nå, men hvor blir den bedaglige pensjonisttilværelsen da? Ja, den blir antallet en 3-4 timers marsj hver dag oppe i skogen. Det er høtt innpå der, der skjerver han kaffe, og det, så er jeg tilbake igjen. Men 15 kilometer hver dag oppe i skogen, det gjør seg. Så, og det tror jeg har gått av alt sammen. Da. Men, så, når det er pensjonist, så setter jeg på rumpa og sitter hele dagen i gåstolen. Som han sa, en kar innpå her, han får jo vondt i rumpa til det. Han gjør det. Sitt bare prøv å sitte for der, så blir det gærlig. Så det. Han må prøve å røre seg litt, det som er tingen for all, det er ikke bare meg. Jordbruk er sånn at hvis du ikke er genuint interessert i å høre på med jord og sånt, så har du ikke noe bort på en gård å gjøre. Du må være, for det er mye arbeid på en gård som ikke skjer, som ikke har noe avkastning. Det bare må gjøres. Så det, å leie inn folk til alt sammen, det går ikke for. Hvis de skal ha samme betalinger som vi som hjelper på gården her, får du ikke noen folk til å gjøre det. Potesjø med polakene vil ikke ha den betalingen. Så det er bare sånn. Så gården i seg selv er ikke så vanvittig med avkastning. Kanskje at jeg har for dyre maskiner, kanskje. Jeg vet ikke. Sammen på hvordan det regner. Det er det. Så. Vi får satse på en god vekstsesong. Lykke til videre. Ja, takk for det.